Hei alle sammen, velkommen til min første Q&A. Denne episoden her, eller denne videoen her, vil komme ut hver søndag klokken 12. Så er det bare å stille meg spørsmål. La oss starte. Hvilket team er du med på Pokémon GO? Jeg er med i Team Mystic i Pokémon GO, men jeg vurderer å bytte over til rød når det er mulig. Det er litt på grunn av at jeg har lyst til å fighte mot gummi. Det er så mye blått i Oslo, så derfor vurderer jeg å bytte. Kan du lage en A Day In My Life video? Jeg har vurdert å lage en video der man egentlig viser hvordan mitt liv er, hvordan hverdagslivet min er, hva som skjer i løpet av en dag, så kanskje det kommer. Hva slags kamera, objektiv og mikrofon bruker du? Jeg bruker en Canon 80D med en Sigma 10-20mm linse. Mikrofon heter så mye som Røde Pro, eller Røde Mic Pro da, hvis du skal være helt nøyaktig. Hvis du skal ha meetup, hvor skal du ha det? Hvis jeg skal ha meetup, så kommer det til å være først i Oslo-området, tenker jeg. Fordi det blir lettere for meg, for jeg bor i Oslo. Tjener du noe på å være kameramann for Truls? Det er mange som spør hvor mye jeg tjener med Truls, og jeg kommer ikke til å svare på det, dessverre. Er du og Truls gode venner? Jeg og Truls, vi er gode venner, vi er venner, og håper på at han mener det samme, men ja, vi er gode venner. Hvor får du inspirasjonen din fra? Det er litt vanskelig spørsmål hvor jeg får det fra. Jeg alltid synes det er gøy å lage video. Jeg har aldri likt å være foran kamera, men jeg må si at dere er min inspirasjon, litt på grunn av at dere har fått meg til å bli mer tøffere og vise meg foran kamera, snakke, egentlig drite i hvordan kommentarer jeg får, drite litt i hvordan folk ser på mine filmer. Så inspirasjonen kommer fra dere, og det gjør at når dere gir meg så bra feedback, så gjør det at jeg blir mer selvsikker og at jeg har lyst til å lage mer videoer. Hvorfor linseluser? Grunnen til linseluser, det er litt på grunn av at jeg driver med kamera, og jeg føler at det er litt meg å kalle det linseluser. Det er egentlig det. Bedre svar har jeg ikke. Hvilken YouTuber er du filmer for? Jeg filmer jo for Truls, hovedsakelig, men jeg har også filmet for Lloyd og Valde. Hva gjør du utenom YouTube? Utenom YouTube så jobber jeg med film og reklame. Jeg er freelancer. Ellers så sitter jeg egentlig hjemme og ja, slapper av og ser på film, går tur med hunden min og bruker tid på kjæresten. Så er det jeg gjør på fritida. Eller utenom YouTube da. Skal du oppgradere skjermkortet ditt til GetForce GTX 1080? Jeg har lyst. Veldig lyst, men usikker. Jeg har nettopp oppgradert til 980, så vi får se. Hvem er best av deg og Lloyd i Pokémon GO? Jeg må si det er Lloyd, fordi Lloyd har mer erfaren innenfor Pokémon. Han har spilt mer Pokémon enn det jeg har gjort, så Lloyd er mye, mye bedre i Pokémon GO enn meg. Kan du ha en tips og triks video til en Pokémon GO? Det har jeg faktisk vurdert, å lage en hvordan det er å starte med Pokémon GO eller etter den duren, men tips og triks, yes, det har jeg vurdert. Hvorfor starter du med YouTube, og hvordan ble du kjent med Truls? Jeg starter med YouTube fordi jeg har lyst til å bare dele hva jeg driver med. Jeg driver veldig mye med sånn naturfilming, så jeg hadde lyst til å bare dele det, så derfor begynte jeg med YouTube. Jeg har kjent Truls siden SpillExpo 2015, eller så var det 2016, jeg husker ikke. 2015 var det. Det vil si snart et år, eller et halvt år, sånn cirka. Halvt år, cirka, har jeg kjent Truls. Hva liker du best å spise, og hva liker du minst? Jeg liker veldig godt. Jeg spiser egentlig alt mulig. Men hvis jeg må velge her og nå, så må jeg si bakt potet. Det jeg ikke er så veldig glad i, det er babymais. Babymais, æsj. Spilte du Pokémon som liten? Spilte du Pokémon som liten? Dessverre så gjorde jeg ikke det, men jeg har kjøpt meg en DS nå, og Pokémon, for å lære meg litt hvordan det fungerer. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen, eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet med hashtag spør Kasper og ditt spørsmål. Og har du ikke abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Linseluser. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!